Saab 9-3 Aero. Dette er en bil jeg gleder meg fryktelig til å kjøre. At Saab lager spinnvillige turbomotorer, det vet alle. Men nå, når understellet også er på plass, da bør dette bli en skikkelig morsom tur. Den helt nye 9-3 kom i fjor. Alt var nytt, bortsett fra motorene. Det var rett og slett ingen grunn til å gjøre noe med dem. Med den nye bilen forsvant den rommelige kombiutgaven, og prisen gikk kraftig opp. Det nok grunnen til at nordmenn ikke har gått mann av huset for å skaffe seg nye Saab 9-3. Men bare vent, den kommer som stasjonsvogn. Da blir det boller, om det ikke blir enda dyrere. Saab 9-3 leveres med 2 liters turbomotor skrudd i 3 forskjellige retninger. Den minste leverer 150 hester, den mellomste Saabene Bruse 175, og den største 210 hester. Og det den jeg kjører nå. Ønsker du turbodiesel, finnes den 2,2 liter på 125 hester. Jeg er fristet til å si, kjøp den billigste, for det er bøtter og spann av kjøreglede uansett. Men da får du ikke aerostuken, da. Aero-interiøret har fått noen ekstra skinnlepper på setene, og det gjør dem enda bedre å sitte i. Og det er forskjellen mellom svenske biler og andre biler. Her sitter du i setene, ikke på. Dashbordet er spekket med knapper, og det rammes inn av sort plast. Det burde vel egentlig vært karbon eller aluminium, men der sparte de noen kroner. Stereoanlegget i Aeroen, det er noe av det råeste som finnes i en bil, og alle funksjoner kan du betjene fra sportsrattet. Koppholderen i Saab 9-5, husker du den? Spektakulær som bretta seg ut. Han er enda råere i 9-9-3. Sjekk nå. Det er koppholderen sin, tenker jeg. Og baksetet, så fint at det. Og her er bagasjerommet nordmenn ikke vil ha. I og for seg er det ganske god plass, men det er en sedan. Det er ikke plass til både barnevogn, sykkel og kaninbur. Og det må jo vi nordmenn ha med oss. Helst alt sammen samtidig. Saab 9-3 Aero. 2 liter, 210 hester, 1435 kilo, 0-100 på 9 sekunder, toppfart 230 km i timen, og pris fra 466.000. Liker du svensker, Tommy, siden du er så mye i Sverige? Svenskene er hyggelige, dem. De kan i hvert fall lage biler. Liker de deg, ja? Det vet jeg ikke. I hvert fall ikke. De liker i hvert fall ikke å bli frakjørt av meg. Hva er det de kaller deg for noe? Den jævla nordmannen. Ja, nå kan vi få ta igjen med dem. Nå skal vi få grisekjøre skikkelig med arvesølet deres. Saab 9-3, nye i Aero-utgave. Jeg husker du var lite begeistret for understellet til Saab 9-3 Viggen som vi hadde her i fjor. Er understellet nå på plass i den nye 9-3? Jeg husker at jeg synes den rullet veldig fælt i fronten, den Viggen. Og det... Nå har jeg ikke fått kjørt så mange runder enda, men denne her... kjennes faktisk mer presis og stiver ut. Kjempefin og sterk rundt fra 5 til 5,5 tusen omdreninger, så er det skikkelig trøkk og drag i motoren. Ja. Vi kan velge mellom å gire manuelt eller automatisk. Ja. Hvordan synes du girkassa er? Du vet jo hvor glad jeg er i å kjøre automat på bane, Jan-Erik, men jeg må si forløpig så synes jeg den girkassa har vært veldig bra. Han girer forholdsvis raskt, og han switcher ikke når jeg kommer på høyt uttall eller på lavt uttall. Så pluss til Saab for ikke når automatkassa er, altså. Det er veldig fint sug i bremsen her, og hvis jeg bremser hardt og litt brutalt, så slår bremsassistenten inn veldig fint. Nå skal vi sjekke hvor støyisolert kupéen er. Skal jeg åpne vinduet i sving? Øredøvende hylekor, rett og slett. Jeg tror du rett og slett slapp en liten av noe, så du bare skulle lufte ut, og så brukte du det her som unnskyldning. Ja, Tommy, hvis du skal beskrive kjøreegenskapene på nye 9-3 Aero, hva vil du si? Han har jo veldig mye kjørekomfort i seg, bilen her, først og fremst, men han er veldig, veldig forutsigbar, og han er generelt understyrt. Men tight og fin hele veien, både i understell og i det manuelle jeg gjør med bilen. Og jeg er mest imponert over bremsene og ikke minst automatgirkassa.
Vi skal ta rundetid på 9.3 Aeroen på Skoda RS-en med 1,880 hesters turbo, så gjorde vi det på 1,56. Skal vi se hva 2 liter turboen på 210 hester til Saab klarer på. Vi starter der. Ett sekund raskere enn Skoda RS. Ja, det sier vel egentlig mye om Skoda, det, Tommy. Som har 30 hester mindre og mindre volym alt. Han nok litt lettere. Han nok litt, litt tung, og samtidig som du får du mister litt litt akselerasjon ut av svingen på grunn av automatkassa. Så jeg tror litt av det får ta skille også, men Saaben leder rundetida med ett sekund foran Skoda RS. Skal bli spennende å se med Mondeo ST220 etterpå. Følg med. Prisene på Saab 9-3 har variert noe voldsomt fra forhandler til forhandler. Alt fra 319.000 inkludert masse utstyr til 355.000 for D-mobilen. Mitt råd til deg legg inn et bud, eller vent til stasjonsvognen kommer. Da tenker jeg det blir gunstig å kjøpe brukte sedaner.